Très heureux. Très heureux, oui. Ça va? Tu vas bien, tiens? Under den nordiske kulturfestivalen Boreal i byen Caen møter presidenten i regionen Bas Normandie sin forfatterhelt fra Hordaland. J'adore Gunnar Stølesen, j'adore Zark Veum, et puis j'ai lu tous les livres de Gunnar Stølesen. J'attends le dernier avec beaucoup d'impatience. Normandie er mest kjent for sine invasjonsstrender fra krigens dager, men også for sine slott og borger. Regionen er vennskapsfylke med Hordaland, og kulturpersonligheter og grupper er denne uka invitert til regionen under varemerket Made in Hordaland. Jeg mener at det kan være en stor inspirasjon for begge land å utveksle kultur på både dans, teater, musikk, ikke minst. I dette tilfellet her kan man jo få et skarpere blikk på Norge. Altså, Norge er jo så lite, så det er lettere kanskje for oss å følge med på resten av verden enn at verden følger med på oss. Det er vel 9 av Varg Veum-bøkene som finnes på fransk, og så er det da Bergenstrilogien, Le Roman de Bergen, som finnes i 6 bind i Frankrike. Nei, det er veldig, veldig viktig med den forbindelsen man har tradisjonelt med Norge og Normandie. Og Hordaland er jo et fylke der veldig mange av de som dro ut, dro jo fra fjordene i hvert fall i Hordaland og Sognefjordene til Normandie. Castel is really the link between the center of the city. Festivaldirektør Jérôme Rémy viser stolt fram den historiske byen Caen for stedfortredende fylkeskultursjef fra Hordaland. I år støtter Hordaland kulturfestivalen med 200 000 kroner. Dette er jo første året i en 3-års avtale vi har. Det er jo viktig for kulturlivet å komme seg ut, det gjør jo de mye, men like viktig er det jo også at omverden får øye på det som vi faktisk driver med og lager i Hordaland. Je ne sais pas ce qu'il faut gagner ou réussir. Ce qu'il faut, c'est que ces deux régions se connaissent mieux, que les qualités du développement culturel de Hordaland puissent être connues en Normandie, et à l'inverse. Et... Je pense que c'est comme ça qu'on crée des liens de solidarité entre les peuples.